seg sammen med en sjørøverbande og gjorde mytteri. Nå har de blitt sjørøverhøvdinger og kaller seg selv for blodsvente og knivmuke. Der har de sperret inn i en fæl gammel borg, og jeg blir pint natt og dag for at jeg skal fortelle hvor skatten er. Kom fort, Guds skyld, og hjelp meg, Pippi! Kom før jeg sulter ihjel, jeg får bare vann og brød. Vann og brød?